Vakten her er i kjelleren på Egmont, hvor de holder Funky Twins fanget. De sitter borte i hjørnet der, lenka fast nå og gråter. Ja. Men de har lært seg å gråte stille, ja. Fordi Gud bedre. Det har de lært av Jonas. De hylte som faen da vi kom inn her, men jeg bare begynte å slå. Jeg bare begynte å slå og slå og slå og slå. De har allerede respekt for meg, for da har vi spilt inn best på sex i fjerde etasje. Der vi har pleid å jobbe før.